Her kunne vi være takksom for. Og i morgen byrjar så den første familielevan, og det kunne vi takke Herren for. At det ber til at byrja at det hava lever ui Sarepta. Og hvis Jesus sier for tikkun at vi har stitt om levnar for det hava flere, så vi ha nutje familielever til samans, og så en av settene, det vil si tutje, og her til lestlige hava det gått 900 bøtten og foreldre tegnas. Og for at si akkurat hvordan det så får jeg her i øyrasnilene til 1300 til sammen som hava tegnas. Så la jeg si at de som stod i bøylista til lykka vi at alltid kom på plåser. Så det kan vi gledes om. Selv om det skulle ha startsfolk til hese levnar, bei familielevnar og badnalevnar, og så til at hese levnar som byrjar nå i morgen om Herren bøyer vi å komme, så det nekk folk som har teknet seg inntil å gjøre, men vi har tørva tveimen folkene treet i køtjen, og 2 til Ranger, og 1 til Medrahøtlene, og så eisen 1 folk til kveldvakt. Kveldvakt. Vi nottavakt har vi finnes på plass, og kveldvakt. Takk for det. Det godt å ha øyrasnil her, som man kan sjålføre beina vei. Takk. Så til jeg kom på plass. La meg bare nevne etter seg at dette nok så interessant. Tog jeg at ta og vi byrja i samband med familielevnar, ta gynns det 30 minutter. Ta var det 900 folk som var tegnet. 30 minutter. Så det en stor tørver av at det var lever, og det kunne vi gledes om. Men ein leva har langt vært. Vi hadde dagsleve, sista vikeskiftet, og det var de som byrja brek, og det var sera vel etna. Så sier onker at ikke som sitter her, ja, men var du her, Jakob? Nei, jeg var ikke her. Men Olva Skåle sitter her i morgen, og hon fortalte for meg at det gikk sera vel. Og det kan du eisen takke Herren for. Det var 2 dagslever, det gikk sera vel. Og som sagt det bruk for nekvån falskje at vi vidt til levnar, og tid alltid velkomne å ringe til frutjer 8-4, hvis de har tog til å være til familielevnar, et leisen hjelpa til badna og ungdomslevnar, og i sommar. Og så det så at vi ikke har haft noen lever nå i et godt år, så har vi bruk for bakstre. Vi har alle gamsler tomar løtene, men det så ikke noe kjipe enn. Hette vi at færre ut til samkomne etter våren, men det er det så i framtiden. Men så kommer vi til en avbjørning, det korona-avmarskninger. Og vi har altså haft samband med myndleggerne alle veien i Jøknon, og her har sjående vist dere av hvordan vi skulle fire alt dere nå tar vi. Her var lever her vestre, og det som dere har sagt, det at de må skrasette alle de som kommer å leve, det har gjør vi, og det har plevet å gjøre, og eisen alle startfolk. Og faktisk så leis at alle jo i einare boble, det har hørt det at vi alle i einare boble, og i tilfelle av at det er et eller annet, så det for det første at man kan avmarska smittene, og at vi kunne kjøtt smitte oppspåret hvis det nøyt. Og det gjør så til at det avmarskinger og på tannmaten at det blir ikke, man kan ikke bare komme inn og så rette som man kunne av med. Men hvis det et eller annet, nå hukser jeg så leis, hvis onkel sitter og hukser her, ja, men du har akkurat sagt at de har bruk for bakstre. Ja, så kunne de se det i samband med meg, så skal jeg finne ut av det.
Men mest av öllum har vi bruk for Jesus. Og det kunne vi alle være vidt til alltid. Til å bya for verskene og bya for okkom som standa fyr. Dette er det største evangeliske arbeidet i landet okkara. Takk for. Takk for. Ja, takk for Jakob. Familjeløten er nå klokken 11:30, og så blir jeg søndagsskolen klokken 12. Møte i kveld, det er det når ungdommer har hatt ungdomsstevne i hele vikskiftet, så kommer det unge skiva for møten i kveld. Og jeg anfaller ikke ødelen å komme. Jeg er nå 3 kveld, og det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk ungdom. Bare suttje hvordan de vittner, hvordan de taler, hvordan de synger. Suttje bare hvordan større omsorg de har for nøren. Det er faktisk stort til å suttje. Jeg vil anfalle ikke ødelen å komme i kveld. Det er ganske synder herre enn vi er vanlig. Så husk bare skruva ned for høreapparaten og møte opp. Så endelig han kommer til anfallet. Gjør så. Ja. God morgen, som Jakob nevnte, så har vi det største bønnerevne. Og i morgen også jeg halte av, vi tog evnen som de unge har vidgjørst i vikeskiften. Frelster og hva så. Og i tog sambanden så har det vært trutjer bibeltøymer, grunndeier av tro i ørende ur 4 Thessalonika-brevet, og det ørendene 16, 16 og 18 og i kapittel 5. Vi er alltid gleder, bygge åttan og i halt, og takke og i ødlom føren til vilje Guds vittikon og i Kristi Jesus. Det er godt at bygge åttan og i halt og være avhaldende. Spurningen var om det blir til at bygge åttan og i halt. Og spurningen hva det så merker at bygge åttan og i halt. Vid anda utan uhalt. Og til ånøy som å si, jeg vet ikke, minnes nå til at anda og anda reglerlige og halte av. Det gjør vi utan uhalt. Vi blunka utan uhalt for at sutja vel og egen ikke skulle kamast. Det ånøy at be at det kunne gjøre det. Da vi svimja, så svimja vi, og vi takker tøtjene utan uhalt for å komme fram. Det en neuleitje at fæta at bønnen en andadrotter utan uhalt. Og i bønnene hitja vid og blunka utan uhalt. Og ta vid i bønnene hitja. Ta brøydest nastan alt fyrir okkur. Hverja fer vi færa og i bøn 4 vierskifton, så det som vi sutja tingen i ørvise og i jøgnen bønene, utan uhalt. Og hverja fer vi færa og i bøn, så kommer vi langer fram i måte målen. Og vi halda høtten man 4 vannskorpene, så vi ikke drukna, og i ødlån taimon trobeleikon og Aushemjon og tro som vi i ui. Utan uhalt. Alle tid som i sjåmenn, tid hava en neisendare. Og alle tid som færa flåt, og som hava VHF, der bondner og forplikta til at hava neisendaren fra kanal 16. Utan uhalt. Og det merker at vi har støvut samband
Det er ikke avbråte. Og så løsner det vi okken, og i okkara bønarløyve, utan uihald, støvut samband vi god hin allmåttoa. Jeg husker i morgen ha et framhalt av tog som de unge fingest vi og lærte om bøn utan uihald. Og jeg husker jeg byrja vi Jesus i sjølven, tid hitje etter om det skal dempas nir av ljósen, men Jesus sjølver var en bønar med over, og han var ærlig i bøn, og han tog enda Peter, Jakob, Johans visser, inn i sina djupaste bøn. Og vi lesa i Lukas at rassla og svar engist kom an. Og så sier han, salmen sorgarbunden eggvilliga, heilt til deia, veri her og vetsje. Han ærlig? Ja. Hever han ekkan at tåsa vi? Ja. Det avgjørs nøyt at her var onkran at hjelpa seg som vi kunne hava samfella vi, som kan standa saman vi okkom. Og Jesus sjálfur hei samfella vi sina lærersveinar, og lærersveinarna hadde samfella vi ham. Og så be han, alt ter møvlet, og så be han teg henda kærlig fram her, ta ikke som jeg vil, men som du vilt. Og bønnen, Herrans Jesusar, hon lærer okkom hvordan vi kunne være 100% given iver til Guds vilja, og ikke okkar egna vilja. Og jeg fortalte for dem unge, 2 dømer, at ein sier ved meg, at hvor legger du at træt være vilje tøyn? Han sier ved meg, du skal ikke legge hattar at træt. Så hvor, du hvis du bier, og så være vilje tøyn, så det prekk på at du mangler trygg, at du trost ikke på dine egne bøn. Og jeg fikk store trobeleikar som unger. Og jeg får lese og tåse vi munner vela her. Og ørselig det var at nei, jeg må som Jesus sjálfur letja at træt være vilje tøyn. Hvor? Og henne kritikken, du trost ikke på dine egne bøn. Jeg trykker vi i grunden ikke på mina bøn. Jeg trykker vi på Herren og hansara sfær. Så min bøn kan være avspåret. Og jeg trykker vi heller ikke på min vilja. Jeg trykker på Guds vilja. Og ta bortstivilte soneren for av lei. Var det færsens vilje? Nei. Det var hans egne vilje. Og så ber jeg en av feir år, som jeg ofte gjør, så å si hvem det er. Og så sier en vimme at ta du sier, vær vilje tøyn, som i himmelen så jeg gjør, så gjør vi til unga mening. Det var en kritiker. Så sier jeg, hva er det? Da du sier være viljetøyen, så det som om at du heldur at Guds vilje ikke kan hente. God allmåttor. Hvis du tror på God, så han allmåttor, og så henter alt ut det som God vil. Og jeg har alltid trobeleikar. Jeg sier nei. Det hender ikke alt ut det som God vil. Ofte hender det som du vil, og jeg vil. Og til det samme vi til bortstivilste sånn. Det som hender her, det var det som den bortstivilste vilde. Og det var motsetningen til det som feiren ville. Og tog det så nøyut at vi ber gode, god og feir være vilje tøyn vi mer og vi tær, og ikke viljen til noen øron som lokkar okkom av lei, og aller minst viljen til hinnom ønta. Og ta vi trygg, ta bønnen ivergiven, ta bønnen anløytande, og vi i grunden, som skriften sier, og i gode, ta vi se til. Og det kan hjelpe oss all mye. Men Peter, han var vi Jesus, og jeg vil ha lese 2 brott av det som Peter lærte. Og det som avverst vid Peter, det at han fylltes vid Herren,
men han kom ut i et tojarskai, ta i han fall. Og var han så ferdig, var han lior, han fall. Ta vi lesa brøvene, så sykja vi at trången som har lært så nekv av sånne fødlom som Peter. Han reistest atter. Så fall hever en møvleik og us her. Det tragist og øyledgjande, men kære brøver og systrar, hugsi at møvleikken først og fremst å reisa seg atter, møvleikken at vi hjelper hver å reisa seg atter, og møvleikken at vi kunne lære og avvære og hjelpe øren langer av leiene. Og vi kjenner hver vi som mennesker, som ofta misstag okkom. Og hesen Peter, som var vi Jesus, og har jo hørt og se at Jesus ber, han skriver så negv om bønene. Han skriver kapittel 4, vers 6, men endi alls nær, være to i orvekjen og edru til bøner. Og ta første han legger at træt, at han har til å ha vært. Og her vi fram om alt brennande kærlega kvart til anna, til hver kærlegen fjæler fjøld synda. Det hei Peter oppleva Jesu kærleg og omsorgan som fjall til alle hans synder. Og så i sista kapitlen så det som om at han vil oppleva til djupe sorgina, til han græt, og kaste alla sorgtykkar av han, til han hever omsorgan fyrir tykkun, veri edru, vætje. Og så han realistisker, motstå med over tykkare djevelen gonger som brølande leiv og leitar etter hverjun han får gløpt. Hette han som fall, og hvor fall han, sin gode Peter? Han fall av stoltlega. Vi skulle ikke fære inn av ødel hese fallene, men bare hugsa om det. Han fall til at han dånaist, han fall til han var snarsinter, han fall til han var i fjærstøve, lengt borster fra Jesus, og han var kommet i ringan fellesskap, og han nokta i, ta vita vid ødel. Men så var det enker og gratter, om han også. Og det var hans løsning, det godt at enkra, det godt at gråta, det en terapi i graten og enkren. Og ta han ferdig i jøkkenen hesa tilgångene, og kommer opp fra føtter atter, så skriver han, og dette nesten ikke den samme Peter, men vi sudjar at han fyrer så realistisk som han gire lendar sinnestikkara. Det var det som han ikke har gjort. Ledget to jeg av atlan ønskap. Trai ein så nøyfødd bøtten etter inn i Oblanda og mjölk årsens, for at de da henne kunne vaksa til frelse. Og komme til hansar inn livande stein, så visste reka av menneskjon, men god til utvalder og dyrabærer, og lette det kun sjål som livande steinar bytje opp til andalet hus. Han utrolig. Hvor gjør han dette? Han vet hva han ferden i jøkkenen. Lette det kun bytje opp. Og halte det kun fra holdelig og lyst. Ja, hei han eisen oppleva. Akkurat av kvann hatt kunne til granska sjølv i skriftene. Her var gåan etbord. Det har han ikke haft alltid. Og så kommer han inn av samfellet. Vi undergiven, kvart øren. Gerit gåa. I ødel. Etter et høgt støy han kommet av. Elskje brorskapen og systraskapen. Han visste hva verenlig kærleik vær. Og øttes god, heire myndeleikan, jeg var glad for at Jakob sier at det var lurste etter tilmelden fra myndeleikan og alle tøyene. Og det det som har bjerga fargen, men av til at flere land ikke har lurste etter myndeleikan, det kommet ut i veldig neistøver. Og være tålen, det har vært absolutt det som Peter ikke var. Og tog sier han være tålen.
Ja. Færa vi så til salmanar, så sutja vi hva i bøn og i grunden Og i salmen, her sutja vi flere, jeg sier bare, ein i myskre, og han bonden, og årsøkken at det er steg Guds år i måte, men oi, hesar støvene i salmen, heter salmen 120, oi, hesar støvene, her det et menn, de røpte til Herran og i neiene. Det har vært Herra bjergjeng. Og til alt i bjergjengjen tjåkon, han frelste de ur trångdom Herra, leidde de ut ur myskre og deia skugga, og sleid sunder bond Herra. Så lesna bønnen og i vanda og nei, at hon hjelper. Og så har vi at teka fram William Gibsons lån, som greide dem sinter fra i jar, og som vi ødelig kjenner. Vi har salmen som han sier til, av kletten Krist mun våner bygd, ta ein grunn og stender trygt. Og jeg hver jeg for så hodtidgen, ta jeg lese det som han som omlai 25 år gammal skriva i dagbøkene i 1833, og i det avgjer vi nøye Guds av livet vi allare munnar i orske til Guds dård. Ja, det gammel nøye at han avgjer. Men han visste at om han ikke ber, så får det ikke etnast. Og be god gjøre med føran til det, om vi skal leva stått eller langt. Han fevner om alt løyve, og hever bønene visser, og han ber avhaldande. Og vid gode taimon unge og jar bønene som han ber, og jeg hette av deg om at biana, og jeg har vi at vi sammen bia bønene. Så har vi bia bønene. Det kan være godt hver skjer innan tanna, og bia. Og bia henne nastan som her stender, men ut i nødjaste omsettingene som vi har gjort til de unge. Og hun begynner såleis, og vi kunne fylltjast og i tøgn med han bie, så har vi bie for okkom til bønene som han ber. Herre, hjelp meg at gjøre til i samviskefullt hokse i ratt, og som møte, jeg har myndelega til sampars Guds åre, og at leta fylgjenar opp i Guds hender. Herre, hjelp meg at lære alt jeg kan, for at være til nytte og æra god, så lenge i livet. Herre, hjelp meg at være skipaver og mivoiser i ødlom virksomhet kvann det. At være arbeidssammer, at være tullje opp, at være nærlagter, at halda av i trobeleikon og mistøkon, at føla, hoksa, tåse og virka vi velvild og nasta kærleika, at rosa øron og minne mer sjálvun, at djeva rujkjelige som Herren djevor og rujkar med, at røyna alltid at fylgja Jesu fyredøme, og at hoksa liv, deia, dom og evenleika, kvann det, amen. Hatta vær ein bøn som han ber og ber og ber, og hei var godt om vi kunne bie, men jeg nevnte at vi kunne godt blive utslien, og jeg nevnte fyrir til en unge, kanskje skulle det ikke bia alle disse bønene så ung, det er ikke en tver trudjar borster ur som tikkont hørvar, og bia ter, tog at vi trudjar og løshøve William Gibsons låns, at han er ometallig høy ideal, som har ringt til åkna livet opp til, men hver var hans løsning. Han atter ærlig, og han skriver sitt settene. Det utrolig avverst og lærrykt. Jeg har brått nesten allar hesar avgjør
Men jeg byrje atter. Og ikke at lese hesar avgjører kvønde for å få hjelp at halda der. Godt å være så ærlig. Jeg byrje atter. Lad ångan missa måte. Byrje atter. Og lad okon ångan til å slå ånder ut. Heldur hjelpa dem å byrje atter. Og om han ikke byrje atter, så han lengst kjenne færen og runder. Og om han har sagt, ja, jeg gjever røntene til førjar 1 år, eller jeg gjever røntene til førjar 6 år, og så ferie om det ikke etnast. Nei, han helt tog beter. Det er ikke nekv år, at han første kom til trygg, og han første let seg døypa. 15. Så her er nekka at læra, som vi kan tega vi okkon, og så hoksa jeg at tega et annet døme, til Hanna i kapittel 1 og 2 i 4 Samuels bok. Og jeg vendte atter og atter til 4 Samuels bok, og tog at bønnen til henne, hun hever nekkar dybder og ser som verunlige hjelpa tar vid i nei, og vid lesa kapitlet, til kjenna til ødel Elkana, kommer til Silo, og han hever pinninne, kona, og Hanne visser, og terfæra klandrast, og hon hever bøten, men han hever ikke bøten, og hon hever en av hjertans bøn om å få et bøten, og så det at terfæra klandrast, men hva skal Neiers Elkana gjøre og i seg tvøystøvene, og i sånn her som han kommet ut høy, vi familjene, vi tveimån konen, og så framveis. De bor av Mislatanon og foran nian og i Halende, her som Silo ligger, og jeg har vært i hodtidgen av listarmånen som lysa en sal som lønges etter god. Og jeg bare tidsi en tvertrudja mynter vi, for vi kunne lukka som suttja hvordan listarfølsene som arbeider vi alvarshemmar i list, røyna at lysa andalige sannleikar fyrir okkon. Her hon ser bøtt rundan om seg, men hon løngjist. Og hon løngjist, og hon teker seg fyrir brøstet, og heldur egnet saman, og bønar og bier, og vende seg atter, hon fer i helgedommen, og vi lesa om Elkana, at han får hessen av kvarjon åre ur bojesøynen at tilbya herran god herskærarna, og offra til hansara og i Silo. Hva det hessen Elkana gjer? Han fer av kvarjon åre, og han fer i samkomna, han fer i Guds hus. Det letteste av vært til honom, da han hei så store trobeleggere heima ved hus, bare være heima, skam, og ikke vilja at nekka skulle få nekka å vita. Men, kære bror og systrar, her i samkomne, vår herrans, og året mygekvöld, det her vi kunne få hjelp. Ødel. Vi peker ikke, vi finkron etter hverjen øron, vi hjelper hverjen øron, vi skriftene, og vi minnen om, og han får, og med damer hese vendingene, av hverjen åre. Vi så noen trobeleikon til Guds hus. Og vi leser i Nya Testamentet at Jesus får som han var venner inne i synagogene. Og Jesus får som han var venner til Oljefjallet. Og Paulus får som han var venner i synagogene. Til å medelig tøyante at vi få okkur nekra venner så vi ikke får tidsen av foton. Lett ånder halda hva der vilja vi ta okkara gode venner. Og til måneder av gode venner, du har ikke gode venner, så har vi ringa venner. Så han visste hva han skulle gjøre. Og han får til helgedommen, gengande, og hon legger sine trobeleggere fram, og han. Og i sånn kapitlet nå, det som hun tenker med, det at bønnen et livande samskifte vi er livande god, og hon gjør et lyfte. Hon røyner god
til en søye av bønene. Det blir vel til. Jeg vet om god sværer, og vi gjør et lyfte. Og bønnen hei kærlegan til Guds uiser. Og så hei bønnen uiser eisene et størst alid av gode kvad ui så hente. Det er okkara andadrotter. Og ja, det var lykka vi a klandre hindra i bønnene. Og hon stegga jo opp og slapp ikke vujare. La tefera til sujus, alt klander. Men Elkana visste at trobeleggene, ja, det kunne leia til meire bøn. Og ta det ikke så gale. Meire bøn. Og hon græter, det kunne ikke være bensin for å gråta. Og ta lærte han Elkana neka en djupare samleika. Han var nødt til å spørre Hanna hvor græter du. Og som videre sjåt å si, græt ikke, djevst, for en kammare. Nei, det er en årsøk. Dette er samkjensla. Dette er innliving. Og Peter skriver i en verset, til sust, og det er alltid spennende til å lese hva en skriver til sust, være ødel samsynt, ja, samsynt. Men så legger han et åretræt, være samløyande, og det er verre. Elkana blir her samløyande vid sina kone. Og det har en hjelp okkom at være samløyande vid okkara tjonarfellavar. Hvor eter du ikke? Hun var så djupt deprimeret at hun miste medalisten. Og det er flere som blir til. Hvor er du så sorgarbunden? Han visste det ikke, han forstod han ikke, og det er okkara trobeleik. Vi skiljer ikke alltid hver annan. Og så vender han seg, ja, inn i seg sjølvan og spyr, er jeg ikke bedre enn tog sinner? Kanskje er jeg ikke noe gåer, kanskje lustig ikke, kanskje miskyldig er. Og da er han nådder til det rette punktet i søgn og løyve. Og i stedet for at gjøre henne skyldene for alt. Og da er det at han har reisest og hjertesorg søgn og byer til Herren, og hun græter og hun gjør lyfte. Og så løsner be hun lenge. Og da er det at vi leser dette at enda høvespresteren, presteren Samuel, enda presteren Eli, han misskylder henne. Hvordan lenge først av gang over av drutsjen, så ikke til at hun renner av der. Latt det misskylde det hele. Og latt det kritisere. Og hun sverer og i sinne bøn, nei, Herre, jeg er kvinna og jeg ber tunga sorg og hjertan hon. Vøyn og sterskan drikk har vi ikke drutje. Jeg uthelte best hjertan mot for jeg asjon Herrans. Halt ikke tjenast og kvinne tøyna vera vana konefolk. Nei, alla tøyene har vi tale ut av store sorg og gremje møyne. Tøy er så nøyut at hava bønarbølkar og at komme saman at bya 2 og 2, 3, det er som 2 eller 3 vera samt om å be om her av hjørnet, det skal være til kungive. Herren peika i å handa formen her. Tøy har vi eisene her i samkomne møllagene færre i bønarrommet. Her er et bønarrom inne i stovene, som er vært her lykkes igjen i høstkveldet. Her er folk kunne hjelpe hver nøren, og jeg og meg kveld færre vi til bønarrom, og at bya, og vi halta ikke nekran vera. Hon visste, han helt at hun var vana konefolk. Nei, hun var ærlig. Hun var ikke noe vana kona. Og tog beter sudja vid at Eli, han hever brinket utkinn. Og her er det steinene av brinkene, tar 12 attersteinene atter Israels. Han bær alt folkje, allar attenar av brinkene, av hjertanen, innenfor Guds asjon. Og det er okkara oppgave. Begge tja eldstun og hyron og leiaron og omkjønner mannen og fyrstofölkje. Tja okkun ödlun at bæra kvann annan av hjertanen innenfor ansjån Guds. Og det gjør det han havast alt. Og tog etna i sted. Og hon fikk lyfte oppfyllt. Hon fikk glede og nødja styrke. Hon klarade halda lyfte. Hon får et djeva.
Og hon kommer atter, og hon glad. Det er bare noen få mynter som lyser, at hon djever til dørast hon 8. Hon djever lytla Samuel. Og jeg vet at foreldre og tid områd og abbar, tid bia for de med bøtten og noen smave som nere i sundagsskolen. Og at de djeva sitt liv til Herren, og tid vil jeg gjerne djeva til kara bøtten og til kara om og abba bøtten til Herren. Og hon megnar i det. Det var ikke latt å lete en så fitt han drang opp i hendene av presten. Og han teker han, og han salvar han. Og det hender. De nere under bøttene nå, de høyre året ved at de salva og i grunnene av tjene Herren. Silo er ikke bare en fantasi, det stender rast enn i det, jeg har vidt stedet, og til skjer og avhverst, levdene er etter her, men at enda så er jeg vidt at hoksa om at her var en stilla løte kvann det, og ikke gløyma til, og be god om at lære okkom, om onker hva få av bønene tja William Gibsons lån, så er det hjertelig velkommen å få et eintag heim vi. Det er så nøyut at bia, og let meg enda vi en hending som hever hodtidje med lenge. Vi 8-2 vindfolk i Danmark, og det har vi her i Førjun, og det er foreldrene tja Peter Ørstrøm, som ommelder bøkene som er lyst av baksøyene av bønnerløtene. Jeg kan kanskje komme atter til det. Men mamma Peter Ørstrøm, Inge Lise, hun vokste opp av Nørrebro i Kjeppmannahavn. Og her var en granne som bjør henne vi i sundagsskolen. Det er et bønnerevne tjåk. Og hun får vi, og hun var egentlig hodtidgen som smakkjente av årene og søvene. Men hun heit han trobleik av foreldrene tjåene og Nørrebro, domte ikke at hun ble som hodtidgen i sundagsskolen. Og de begynte å finne på andre uttriv, for at tur og onker ærastene, så hun ångat de slapp i sundagsskolen. Men året var så i hennes hjerte. Og tatt så ut som Lutla Inge Lise, hun glemte alt om året. Og så vekser hun til, og hun ble gift, og eier bøtten, med den andre Peter Ørstrøm. Og en annar bjør henne ta vi av et møte. Og at hun møter noen vekkes atter til som hun har hørt i sundagsskolen. Og hun kommer til trygg og lyder av Herren som frelsere. Og hun ble virkjen, hun er gode evner i samkomne, begge som undervisere og undervisere i sundagsskolen. Og da så hun fyller holdt 30 år, så avgjør hun å fære til London, sammen med døtrene, at lukka som halda føringardeien. Og i London avgjør hun at færa i en danska samkomne i Kensington. Og i hese samkomne er nekve eldre folk og eldre danskarar. Og hun sitter her og kommer og prater med en eldre kone. Og så forteller Inge Lise sina søve om at hun er født i Nørrebro. En eldre kone sier, det var da merkelig. Jeg er eisende oppvoksen av Nørrebro. Og så forteller Inge Lise sina søve om sundagsskolen, og at hun stekket i og foreldrene rønte ikke å få henne ferdig i sundagsskolen, og så hikker han gamle opp på Inge Lise og sier, så er du den lille pige som jeg har bedt for alle årene. Hun var et bønnerbarn. Hun slapp ikke i sundagsskolen, men en eldre kona som har lagt mest til henne, hei henne bønnerlisten. Så er du den lille pige.
som jeg har bytt for alle årene. Og det kunne vel være at Inge Lise ångat til jeg finnes det å vite. Men hun er kortene være en tangenta. Så nå har jeg og i to familiene, foreldrene og Peter Ørstrøm, til motto i sunnere familie, og sier det vi også. Og i okkara familie trykker vi det på bøn. Og let dere hava til i hoa at vi trykker på bøn. Peter, han ommelder sunn fornuft, han leier i blant som heter Origo om skapanina. Han professor vid Aalborg Universitet, har formøver i etiska ranon, og en av høvusapologetene vergenom for kristnare trygg i Danmark. Og han sånner hessa lytle gentene som den gamla konan ikke ville sleppa ur sinne bøn. Måtte Herren signe okken i det, og at vi var avhaldande i bøn. Herre, vi takkat her. Vi takkat her at skriften lærer to byer for okken. Vi bya signa bøtnene og foreldrene nere under. Vi bya i Jesu navne. Amen.